2014 edition. La oss ta for oss de fysiske til å begynne med. Fortsatt 10,1 tommer skjerm. Den nå da på 2560x1600 oppløsning. En helt fantastisk skjerm. Cirka 600 nits måler den da i lysstyrke. Den lettere enn forgjengeren. Wifi-versjonen veier 535 gram. Den tynnere. Og den har da tross alt en mindre vekt og at den tynnere, et større batteri på 8220 mAh. Fortsatt et IR-øye foran, som vi bruker på annet WatchOn-applikasjonen. Og så har den også da et minnekort, en minnekortslott som tar opp til 64 GB. Kommer i hvit som vi står med her, men også sort. Og likt som på Note 3, så har den da en lærfølelse bak på baksiden med sting langs kanten. Gir en veldig god kvalitetsfølelse. Vi skal ta for oss litt av det nye inne på selve Noten. Så kan vi jo starte med å vise det som er identifisert med Note 3. Denne action-hjulet. Nå er det sånn at man bruker kanskje en tablet til litt andre ting. Vi kan jo vise en morsom handling man kan gjøre. For eksempel, vi i Berlin. Vi ute etter et nytt hotell. Da får vi opp handlingsbaren under her. Da går vi på browser. Hotell i Berlin. La oss gå inn på booking.com. En natt, søker. La oss velge Titanic Comfort Midte, det passer oss. Så kan vi ta opp handlingshjulet igjen. Og ta opp det som heter Scrapbooker. Så tar man rett og slett en sirkel. For denne her ønsker vi å lage i vår scrapbook. Og da lager vi den under Travel, for eksempel. Så kan man da titte på flere hotell og lagre de i samme mappe. Når man ferdig med det, så går man da tilbake og åpner scrapbook. Bruker på Travel, her har man lagret en del ting fra tidligere, men her finner vi da vårt hotell. La oss si at du vil inn på den igjen, eller så kan du dele via en image.txt eller en scrapbook-fil. Og sende det for eksempel via Gmail om du ønsker det. Nytt på Note 10 er også at vi har en del tredjeparts applikasjoner som støtter pennen. Blant annet Polaris Office 5 har fått en mye, mye bedre støtte. Dette er jo gjerne da for studenter eller forretningsmennesker, hvor man da rett og slett kan for eksempel editere noen slides. La oss si at man går igjennom noe man ønsker å highlighte. Så går man inn her og gjør de redigeringer man ønsker å gjøre, de highlights man ønsker å gjøre, og kan lagre da i en PPTX-fil, altså en PowerPoint-presentasjon, eller som PDF. Ellers har det også vært å tra fram det som er helt spesielt for Note 10, det er faktisk da Twitter-applikasjonen, hvor du rett og slett kan lage tweets ved å skrive. La oss si at vi rett og slett har lyst til å si hei til verden. Så kommer denne her opp, trykker tweet, og da vil rett og slett legge ut en håndskrevet tweet. Helt spesielt for Samsung Galaxy Note 10 2014 edition. Man kan også legge ut bilder, hvis man ønsker det. Man kan tegne på bildene og
gjøre tweetsene litt mer spennende enn hva de tradisjonelt sett har vært videre. Nox ble også da introdusert også som en global tjeneste for alle, ikke bare B2B. Nå står vi inne på det som heter Personal Home. Trykker vi en gang, så vil den gå inn på kall det forretningsmodusen. Man har, ser denne låsen her. Det vil si at disse applikasjonene her, hvis jeg tar et bilde her nå, går ut igjen, går til Home, så vil jeg ikke finne det bildet her. Så disse to delene av telefonen snakker ikke sammen. Nytt er også det kan man kjøre flere applikasjoner samtidig. For eksempel to vinduer med browseren. La oss si at man er ute og er titter etter bil, da. Her kan vi skrive inn da, for eksempel finn.no. Da er vi på bil, og så finner man, la oss si at man er ute etter en Volvo, da. Men så er man ofte ute og sonderer terrenget, så man ser også etter en Audi. Se om vi finner Audi. La oss ta en BMW, vi. Så sitter man da og sammenligner da, ikke sant, i begge vinduene samtidig. Og så finner man ut at ja, dette kan være interessant. Åpner man pennevinduet og finner fram kalkulatoren. Så kan man sitte og regne litt på hva dette her kommer til å koste i måneden, for eksempel. Dette er da multitasking på høyt nivå.